Hei, og velkommen til OSTEPERLER. I dag skal vi snakke med norsk ost. En ost jeg har hatt et forhold til ganske lenge. Og av litt sånn spesiell grunn det da. Det jeg tenkte jeg skulle snakke om er Fjelldronning fra Avdem Gardsysteri på Lesja. Fantastisk flott ysteri. Litt ned i bakken fra veien og kjører over Lesja fra Dombås mot Bjoli og Åndalsnes og den veien. Fin vei å kjøre. Og grunnen til at jeg har litt sånn spesielt forhold til det er at Avdem var det første ysteriet som jeg besøkte. Da var jeg ganske fersk og ny innen ost og hadde startet OSTEPERLER. Og var liksom da også veldig interessert i å få lov til å komme på besøk, men hadde for så vidt ikke det nettverket som jeg har i dag. Det lettere å be om å komme på besøk i dag. Så der var vi hele familien på vei til Bjoli på påskeferie. Og det var en onsdagskveld før skjærtorsdag. Og jeg hadde ringt opp og lurt på om det var mulig å komme på besøk, og det var det. Så der troppet hele familien Aursnes opp hos Avdem Ysteri og Sigurd, som da akkurat drev og kokte brunost. Han rigget på oss klær og støvler og alt vi trengte, og inn i ysteriet for full omvisning og forklaring og ja, i det hele tatt, inklusiv modningslagere. Så derfor så har jeg litt sånn spesielt forhold til Fjelldronning. Fjelldronning er en fantastisk fin ost. Jeg synes den er veldig mild, og det er helt i orden. Den har vasket skorpe, så det er altså en kittmodnet ost, rød kitt. Ikke så veldig sånn rød i fargen, litt mer sånn gul, men det er jo greit nok. Navnet, den har den jo for så vidt da fra denne blomsten, det er jo en blomst også som heter Fjelldronning, men det er ikke det som er utgangspunktet. Navnet er en hyllest til alle de budeiene som har dratt til fjellstrateseters hele somrene og holdt tradisjonene våre ved like. Det er de som er de virkelige fjelldronningene. Og det synes jeg er flott, at de blir hedret sånn. Det er mye ystetradisjon som er ferd med å gå litt i glemmeboka, og det er viktig at vi greier å ta vare på det for fremtiden. Så halvfast ost, av og til så kan det kanskje være litt sånn mot det faste, men jeg vil si halvfast ost, det går fint an å bruke ostehøvel på den og ha den på skiva, hvis du vil det. Sånn, så går det jo greit å skjere. Ja, det er fin liksom sånn. Ja. Jeg synes det smaker fantastisk godt. Har veldig flott fylde, balansert i smaken. Litt syrlig der. Snev av salt, merker det ikke. Må i grunn kjenne litt etter. Men sånn er jo salt skal jo bare være der og skape den balansen for så vidt. Syr og kan på en måte være litt mot, jeg får litt assosiasjoner mot rømme, du kan jo hende du får assosiasjoner mot noe helt annet. Litt fjøs vil jeg si, animalsk vil kanskje andre si, det synes jeg er veldig positivt. Det har noe med å vise litt igjen av hvor osten kommer fra, og det gjør den absolutt. Så det er en gasjost, det er en ost av rå kumelk. Den har smak, men den er ikke sånn som på en måte utfordrer det i alle retninger, at den biter og den klorer seg fast. Den er mild og fyldig og rund. Fantastisk god spise.
Og til det her ville jeg ha drukket en hvitvin, gjerne på Chardonnay drua. Synes det passer fantastisk godt. Og en fersk sprø baguette i tillegg. Åh, fantastisk bra. Kan ikke ha det bedre.